dag så pakker jeg den spilleren til desidert høyeste verdi jeg har klart til nå. Hvem det er, det får du svare på. Legg inn en like, abonner, send en melding på Instagram eller Snap om du vil ha takeover neste uke. Tja! Jeg spilte så mye i går, jeg. Hjemme. Vi får prøve å komme oss opp til Elite Division. Jeg klarte det ikke, gutta. Skal vi se her, hva jeg har av pakker. What the fuck? Hva er det her for noe? De hjemmesøker meg! Reddy har overrasket meg med å gjort begge Turan-brødrene. Vi går over til innmaten for dagen i dag, og det er ene og alene. Folk som sender meg invites til selskap. Se her, ja. Pay to win can only get it so far. Ja, ja. GG, Digge-kanalen. Spilte jeg mot en serie i går også? Let's go. Division 4 rewards, let's go. Husk boys, alle sammen som deler rewards sine. Femte divisjon oppover, kommer på en lista her. Da sender jeg gårde et gavekort på PlayStation-melding etter streamen. Ok, kjør! Jeg har fått boka på Bastoni da. Kommer greit med. I dag så kan vi ikke få noe bra i... Vi kan ikke få noe bra i dag i vår Hero Pack. Vi har åpnet 3 Hero Packs på kanalen vår. Startet jo selvfølgelig med Matuidi. Og så ble det fulgt opp en Hamsik. Og så Cordoba. Jeg har 3 sinnssyke heroes på laget mitt. Kom igjen, tradable da. Vi trenger noe tradable som er bra i verdi her. Walkout! SDM! Ai, ai, ai. Oi, den er fin da. Fikk opp det via duplicate. Fikk han i den hero-pakka, så var jeg bøtt. Double! Ja, ok. Double leverkusen da. Team of the Week, boys. Hvordan ser den ut? Valverde, Leva, Pop, Saka. Oi, det er ikke noe bra her, ass. I dag så er jeg jo kun fornøyd med en Valverde. Og vet du hva, boys? Valverde kjøpte jeg selv i går, når jeg prøvde å grinde meg opp. Walkout. VM. Ok, ok. Jeg skulle egentlig sitte og si at utenom Valverde så er det brått. Mane. Sadio Mane. Han er ikke sånn som han en gang var, men... Ok! Ok! Jeg tar den, jeg tar den, jeg tar den! Hero Pack, boys! Walkouts! Striker! Frankrike! Det er så manka til Griezmann! Oh my god, din jævla pøkk! Men! Sommer! Griezmann! Rosenborg-drakt! Ok! Og det er en hero som gjemmer seg her også! Hvor er heroen? Hva skjer her nå? Hvilken hero er det? Bro, bro. Du har en høyre bikk ut. Utspillet, bro. Al-Ovaran, tenk det. Det vil jeg ha i dag. Vet du hva? En Al-Ovaran i dag hadde vært superdubb. Ok, boys. Back to back nå, da. Å, det var gøy å være stream. Det var live igjen, merker jeg. Walkout, kline. Nei, Tyrkia. Hakan. Hvis det ikke er hero på starten her, så er det ganske rev. Hva skjer da? Hakan Çalhanoğlu? Ikke dobbelt walkout. Dette er ikke bra, ass, boys. Norge-drakten er på, det er landskamp i dag. Peter Crouch, boys! Dub! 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 Det er jævlig bra! Åh, ja, faen, jeg er jelly på Crouch din, ass. Ok, kjør da! Kjør da! Du får ikke noe god pakkeløk nå, for nå er det du som åpner dem selv. Det er kun rev. Jeg rover deg, det er balle. Det er balle. Det er balle. Radit, hei. Mbappe Haaland. Skal du på landskampen? Nei, dessverre. Jeg skal sitte etterpå etter streamen og føre momsmelding. Føre moms for juli og august. Det blir ikke gøy. Faen, Rian, du liker... Tar steget nå, ja. Jeg så ikke tar stegene. Han her har dårlig tid, ass. Ikke walkout. Nedtur. Uansett, nesten alle laget på Hero Packen, så ser jeg en jævlig høy mann og mister det. Ja, ikke sant? Du blir jævlig fornøyd, Henrik. Du mister det fordi du var så jævlig happy, ikke sant? Oi, ja, det sa man. Når du åpner det vårt, så blir det balle. Ok, we move. We move. Crouch er jævlig bra. Grattis, bro. Grattis. Megapack walkout! Megapack walkout! Det i seg selv er en superseier. Hvilke formasjoner er mest meta nå? Nei, jeg må jo dessverre meddele at jeg er 5-3-2 da. 5-3-2-dassen. 15. Tradable. Come on. Walkout. Tradable. Puss. HV. Argentina.
Leo fucking Messi! Første for i år, boys! It's a Leo Messi! Cool! Synd at Messi liksom Loki er fodder nå, da. Men jeg vurderer å kjøpe meg en liten Messi etterpå, jeg. Fordi greiene er, ut fra den lille greiene jeg har lest på Twitter i dag, den traiten Messi har, den har ballkontroll. Spillestil pluss, eller tekniker pluss da. Den er jævlig oppe nå. Den tror jeg kan være skremmende god. Så Foden og han har jo den. Men kult, nå mangler jeg bare Ronaldo i samlingen med, så har jeg fått first owner begge to. Leo hater Tromsø. Hurra, hurra. Neida. Kom igjen da, Pavard. Pavard er jævlig god. Megapack, back-to-back walkout da. Kan ikke gå. Det kan ikke gå, nei. Hvis folk spiller noe, så får de en ban. Pavard! Hva skjer, Valverde? Det er Valverde, boys! Det er en ny Mané. Jeg er en Mané-hent i dag, ass. Beste pakka i dag. Haaland, vel? Er det noen brøt? Man Simulator, det er det jeg er i dag. Kom igjen, da. Trade the ball. Gi Leo Boy noen gardiner her nå. Walkout. Åh, jeg trodde det var Saliba. Niku spør om han kan åpne minner med Wolves i dag. Vet du hva? Det er mulig du kan åpne mine rewards-dagen, Niku. Hvorfor har jeg følelse på at Niku har dårlig pack-løk? Ok, boys! Tja! Cold Palmer! Let's go! Faen, boys. I dag er pack-weight min ned, ass. Megapack! Oi, den er så bra at den loader lenge. Walk off the Megapack! Boys, her er helt syk. Det er Gabriel. Doku. Kom igjen, jeg må ha Icon nå, da! Walk out! SOM! Musiala eller Wirtz? Florian eller Musiala? Hvem er det? Jeg tror Florian. Florian? Florian? Musiala. Musiala er nice. Han er dub. Han også har sånn bra... Bra sånn, hva heter det for noe? Playstyle. Men fader altså, kan vi ikke bare få en jævla Valverde? 40k for Musiala nå, seriøst? Åh, hun er ikke god, hun dame her. Hva sier vi om cupfinalen da, boys? Ikke at det skal først være semifinaler da. Men det blir jo Molde mot Fredrikstad, boys. Det tror jeg det blir en bra kamp, og da skal jeg for første gang i hele mitt liv heie på Molde. Fordi Molde kan gjøre at Rosenborg kommer til Europa neste år. Det er jævlig viktig. Så jeg skal oppriktig, det er faktisk en videoidé. Hvis Molde møter Fredrikstad på Ullevål, NM-finale, cupen, og Rosenborg er avhengig av Molde, til å komme til Europa, for at ikke Fredrikstad skal vinne cupen. Da skal jeg pulle off på Ullevål, på Tornekrattet, som Molde-supporter. Heia, Molde! Ja, ja. Jeg sverger, gutta. Skuffa. Med RBK-drakt under. Selvfølgelig gjør jeg jo det. Ederson! Prøv å hype meg opp for Ederson her. Ederson er bra! Rosenborg for små. Han ble vel stendig til å kaste på dør på Rosenborg, for han var for ræv! Sorry, der ble jeg hissig. Kom igjen, Ingemann er bra! Walkouts. Mange er skrudd sammen feil. Stakkars folk. Bare si god bedring til dem. Det er jo synd på dem. Er det walkout, eller? Er det Irene Paredes? Det er det faen i meg. Skal du gjøre Kvara? Jeg tviler på det. Ok, Subimendi også. Og Alaba får en pack. Og Alorente får en pack. Subimendi får en spiller, boys. For en spiller! Ja. Jeg prøver å være positiv, boys. Så varann for meg blir liksom... Å smøre flesk på smør. Nei, smør på flesk. Enda en jævla Mané! He's the best football player in the world. Faen! Jeg er en Mané-simulator, jo! Skjer det? Altså, for all det, liksom. Hvis jeg får Mané selv, så er det litt kult, for jeg vil bygge meg et CR7-lag snart, ass. Ok, kom igjen nå, da! Få noe til 100 millioner her! What the fuck? Hva skjer i dag, da? I dag er det jo helt pellemann-ræv, jo. Men i morgen, boys, så skal jeg... Gå ut fra Camper Roll! I morgen, episode 2 av NM i Hjemsel. Jeg er wild i morgen. Jeg lover dere. Jeg var en pussy i episode 1 med å campe. Episode 2, jeg går ham. Så får jeg voice crack. Skal du spille en match? Nei, nei. Hvorfor er jeg glad for Oshimen? Oshimen er kul. Han er ny. Han kan pakke han i år. Ocean Man! Den var bugget til den greien her, ass. Åh! Åh! Har du untradeable? Har du untradeable? Let's go! Dub! Det kan være morsomt. Walkout! Ok, hvorfor er jeg så glad for det? Spiss! Sånn er bra! Let's go! Hender deg himmelen, kom også nå. Åh, det var akkurat det vi trengte, endelig. Endelig noe bra. Jeg trengte den der. Sonaldo. Åh, vet du hva jeg har drømt om en liten untradeable Sonaldo selv, altså. Ellers ikke noe særlig ura. Men sånn er dritbra. Hæ, what the fuck? Det ga meg ikke walkout, jo. Ah, Luis Diaz da. Når det først ikke var walkout, Luis Diaz. Fair.
Kanskje neste uke, brutteren. Østblokka, dønn, dønn, dønn. Jeg visste ikke at Wokat i Megapack, Royce. Det er Declan Royce, jeg så det, Declan Royce. Hey, synes dere pack animation er kulere i år? Kontra den i fjor? Hva synes dere om det? Ja, ikke sant? Ikke sant? Udoggy også, jo. Ja, lett. Skal du vlogge turen til Trondheim? Blir det kun Snap-content, kanskje en TikTok? Jeg drar ut til Trondheim fordi jeg skal gjøre collaben med Sverre Nypan. Ok, det er Irene Paredes. Så på en måte, jeg fokuserer mest på Nypan-collaben. Og så skal jeg koope litt med RBK. Men det greier på fanzone. Det blir jo megadød, da. Sverreboy gjester kanalen på mandag 21. oktober. Fy faen. For en pack! Loftus er djevelig en sko. Hva? Han koster ikke han 150 millioner eller noe sånt. 250 gardiner. Jeg vet ikke, ass, hvor lenge jeg streamer i dag. Ok, vi tar Renard. Bra rating. Den beste sukkerfri Red Bullen er aprikos, den oransje. Den er helt spinnvill. Det er det. Schweiz for the win. Hæ? Bor du i Schweiz? Kova, jo! Altså... Kova har jeg aldri helt forstått meg på. Han har jo syk CV, da. Inter, Real, Chelsea, City. Det er sånn... Det er klink, men jeg føler som... Har han nådd et peak? CM. Norge, Ødes det. Ødde at the wheel. Hva er det du melder for, Pettersen? Synes du ikke denne fersken er enda ikke så god? Renard. Etter vårt så burde RBK levere mot Brann. Ja, det er klink. What the fuck for en bra pack? Hvorfor var... Han kom ikke ut sammen med Ødda? Captain of Tottenham, Captain of Arsenal. What the fuck for en bra pack? Ok, kjør! Ok, Dibinia er cool faktisk, ass. Anyways, we move. Walk out! Åh, enda en jækla mann ned. Her trenger du noe. Vet du hva? Takk, my man. Nå er case closed. Der er walk out. Det er en keeper. Og det er Ter Stegen. Det er back to back. Nei, back to back. Det er double. Det er det ikke. Nå er det dine rewards. Jeg vet ikke enda, ass. Vi må tømme opplegget først. Åh! Barcola! Tja! Den ikke er dum! Den ikke er dum! 4-star, 4-star. 90 smil... Åh, han er jo snaskum! 400 gardiner på Barcola? Nei! Nei! Hæ? Er han 400 bob? Fette dub, eller? Barcola 400 bob, det! Var det tradable? Nei! Nei! Han der må du selge med en jævla gang! Han har ikke vært 430 gardiner, han der, ass. Det er jo genialt! Fy faen, for en pack! Ok, vi går videre. We move. Megapack, kjør! Walk out i Megapack også? Åh, det er... Ja, ok. Ja vel, ja vel. Men en gang vi reiste oss litt oppå, så gikk det her mye bedre. Vet du hva? Det er egentlig obligatorisk å stå oppreist når det er packs. Faktisk. Ok, Timothy Wickbacken først, for det er kun én spiller vi vil ha, og da er han etter Valverde. Det er ikke... Åh... Det er! Hva skjer? Det er mané på mané på mané. Hva skjer da? Sadio Mane. He's the best football player in the world. Åh. Kom igjen, tradable. Kjør da! Vi har packet 400 gå. Nå packer vi han mer. Gull og reiten. Blie! Det er Blie åpne for også, ja. Er det double walk-out det? Ikke det, men Guro er søt. Du har 700 gardiner nå etter du selger han Barcola-fyren din. Du skjønner selv at du må kjøpe deg noe snaske nå, eller? Ja, men det er bra! Det er rating! Han er ikke så bra verdt lenger, men det er bra. Jeg liker det. Kom igjen, boys! Walk out! Spis! Argentina. Det er Lautaro. Crouch er helt syk. Ja, jeg vet det! Crouch er helt syk! Og han er også jævla syk. Men i dag så er det meldt at det er ikke en bra hero pack for meg. For jeg har fått tre sinnssyke. PSN-en min står der. Her står PSN-en min, og igjen så får jeg en ny... en ny Sadio Mane! The world's best player! Oh. Sadio Mane, he's the best football player in the world. Men jo, hva skjer da med han der... Sadio Mane? Ok, tradable. Det er ikke walkout. Jo, det er walkout. Det er en dame, det er en keeper. Nei, det er ikke en keeper. Det er... Jo, det er keeper. Jeg tror Viking dritter seg litt ut, ass. I løpet av sesongen her nå. Pustal! Det er for sent! Ronaldo! Soooooo!
Boys, jeg fikk Messi i stedet, og fikk jeg Ronaldo. Let's go! Hæ? What the fuck er det du gjør, din jævla? Faen av fasta. Sorry, ass. Åh, jeg tok tradeballen først, ass. Walkout. SDM. England. Declan. Double, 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 double trouble. Double trouble! Nei, er det bare én? I'll try the ball, come on! Ikke walkout i 40 spillere. Nei vel, den er grei. Fuck det greiene her. Fy faen til ballepack. Der er du, Sondre. Jeg tar deg etterpå, Sondre. Jeg tar den her først på det. Åh! Åh, Alexa Putea! Cool. Fuck yeah! Nå har packwaiten begynt å snu, boys! Trade ball. Walkout. Mané. Shadio Mané. Altså, kan Sindre eller Williams redigere deg få opp en Mané-counter nederst i hjørnet for hvor mange Mané-er vi har fått i dag? Og tro meg, vi er ikke ferdig enda, eller? Ok, boys, kom igjen, kjør 100-kopp-pakke! Trade the ball! Ikke det! Walkout! Bra dame! Kline, nei. Spar alle pre-season rewards til i morgen klokken 7. Lov meg det. Så skal jeg også belønne de som venter til i morgen med å åpne rewardsa. Så skal jeg gi ut et ekstra gavekort for alle som deler rewards i morgen også, for da er det en ny promo, ok? Hero, hva skjer? Det er en dame. Og det er ikke walkout. Det er en skotte, men vet du hva? Grattis, du har fått en bekk utspillet. Skript, kan ikke du sende meg en melding på Insta angående taktikken er også hva som funker for deg. Ok, walkout her da. Målburvokter fra McDonald's. Det er Donnarumma's det. Men faen, det er kult da, skripperen. Og Kobel også, jo. Dobbel walkout det. Og Gazinga. Det er vel snakk om keeperkavalkade. Og fire walkouts bare her da. Hater å skrive momspilling! Åh, walkout! Gi meg noe som... Det er Saka! Jeg har ikke fått han til nå. Er det tradable det? Bukayo Saka! Ok, cool det. Liker den. Saka tradable, hva koster han da? Han er jo dessverre kun 3-star skills. Det er så kokos det. Jeg vet ikke, altså, Andersen. Hvem er det her? Letaro? Jeg så ikke det walkout det. Ok. Nei, hvem er du? Og det her er jo bare en NPC. Nei, det er jo... Den der jævla logoen, ass. Åh, det hadde vært så deilig med å få til en Valverde, ass. Valverde hadde gjort så mye. Åh, så er det ikke Valverde der. Oi, hun der ser ikke dum ut, ass. Ey, jo, hun der så jo ikke dum ut. At det går an å skille litt mer på spillet. Skill issue. Ja, men Kline er ikke god, fordi det går ikke an å skille med henne. Det går ikke generelt an å skille. Det er det... Hedda deg, det var ikke min konto engang. Faen, fikk vi Van Dijk? Divisjon 5! Divisjon 5! What the fuck? Divisjon 5! Vi kan ikke velge han. Vi må velge Martha. 2,5 million! Koster han 2,5 million? Han koster ikke 2,5 million. Koster han 2,5 million? Nei, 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 nei. Ja, ja. Boys, sometimes I have to just do it, to just do it. Neida, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Jeg har det ikke i meg. Jeg har ikke baller nok. Jeg har ikke. Men hva faen? Femte divisjon, altså. Hva blir du pullet opp med 2,5 million? Fy faen, chatten klikket. Hva faen? Van Dijk! Hva går han for nå? Han går for... Team of the Week-pakken. Valverde, så har du reddet deg inn. Walkout! VM! Selvfølgelig er det Sadio Mané! Sadio Mané. He's the best football player in the world. Det var ikke et spørsmål engang! Selvfølgelig er det Sadio Mané! Han går til 75x50. Det er walkout. Det er keeper! Det er keeper for Premier League! Det er Alisson! Det er Alisson! Er det noe mer da? Ja, ta hva da? Og Alisson.
Dobbel. Superbender igjen. Den er grei. Han går for 75 ganger 40. Walkout. SOM. Tyskler. Er det Florian Pus eller Musiala? Musiala. Men Davinkis, det her er nok... Er det her det verste, eller? Hva første uka verre? Koit! Det er Dirk Koit! Oh, holy fuck. Neste uke kan det være du som åter min rewards. Boys, vi chattes. Helvete.